Ja, hei du! Ja. Det er enda en avslappende dag i ferien. Ja, nå må det jobbes litt. Ja, riktig. Ja, jeg skal ikke forstyrre, men jeg lurte på om Eirin var her. Hæ? Har du ikke lest mailen, da? Mail? Det er slutt. Nei, hold på. Sier du det? Ja, hvor er boligene nå, da? De kjøpte den ut. Voldsomt i mas der på deg i dag, da. Bo i hytta til eksen, er ikke det litt spesielt, da? Nå er det ikke hytta til eksen lenger, det er hytta mi. Så skal jeg male, så den må komme i gang. Han prøvde jo å kjøpe den gamle gule hytta, men de ville jo ikke selge. Nei, det skjønner jeg godt. De elsker jo den der hytta hans. Det finnes jo ikke maken, egentlig. Ja, men ikke forstyrr han nå. Han skal hjelpe meg. Ja. Så gå hjem og les mailen, du. Ja, den er grei. Daniel? Ja, ikke se på meg. Jeg gidder ikke å male. Men ikke det. Du må holde visse ting innenfor husets fire vegger. Åja, sorry. Generasjonen din er jo helt transparent. Helt ute og kjører. Yes! Skriver du å måle hytta selv? Bare det beste, vet du. Det er godt nok. Ja, du vet at jeg er for gammel til å hjelpe deg. Du skjønner det. Det er ikke fordi du er for gammel, det er fordi du er for lat, mener du. Nei. Men du, for en griselekke farve. Den likte jeg godt. Ja. Ja, vi får sjekke inn i annekset. Ja. Nei, dere skal ikke være på annekset. Der skal Daniel være. Dere skal ha det store rommet, siden av badet. Hva? Så herlig! Ja, vi skal være samlet, hele gjengen. Å, så koselig! Nei, jeg er på slottet. Hallo? Ja, da var samvaren i gang. Hei, det var godt. Hva gjør du på disse kanter? Nei, jeg ser at du maler. Ja, det stemmer det. Du må gjøres innimellom det. Jaha. Hele hytta? Ja, nå tenkte jeg skifte farve faktisk. Oi! Til gul. Gul? Okergul. Nei. Hæ? Nei. Synes du ikke det? Nei. Det må males i kvitt. Ja. Ja, det... Men det er noe du og ikke revellet ditt kan mene noe som helst om, har gått. Nei, det kan nok ikke vi ha noen formening om, men kommunen. Kommunen kan nok ha en formening om det. Hva da? Er du ikke klar over det? Tar jeg dette området her, det er jo verne kulturminne, da. Dommest jeg har hørt. Har du ikke sagt det til deg? Nei, det har jeg aldri hørt. Nei, du må søke. Ja. Og kommunen er vrang, altså. Ja. Ja, det er mye erfaring med. Men god sommer da, Terje. Trodde du skulle male hytta, ja? Hva er dette for noe? Lykkebu? Ja, det er nye navnet på hytta. Kaller du hytta for bu? Ja. 200 kvadratmeter. Men du, hva er det som er i veien med Goli-hytta da? Alle kaller jo det uansett. Mamma, du skjønner at jeg ikke kan kalle det fremover. Har du hørt noe fra Eirin i det siste, eller? Nå må jeg orker ikke snakke om Eirin, ja. Skrentevika, det er fint navn. Det går jo på trynet hver gang vi skal gå med skråningen der. Det er ikke så skrentet det her. Det er du som begynner å bli dårlig til beins, tenker jeg. Solvika, da? Nei, det skal være Lykkebu. Lykkeligbu, ja. Nei, Lykkebu, pappa. Ja, jeg sa det, Lykkeligbu. Lykkebu? Ja, du sa Lykkeligbu. Dere, hei. Jeg tenkte vi skulle ta og bestille bordet og spise ute i kveld, ja. Nei, vi skal ha reker her. Jeg har bedt Per Ivar og Eva di. Per Ivar? Ja. Ja. Vel? Pappa, det er mus i en ekse. Nei, det er ikke. Ja, men jeg hører dem. Ja, da får du ta det lille rommet inne, da. Ja, pappa, du, det spøker. Ja, da vet jeg ikke. Da får du legge deg i skaven, da. Ja, da drar jeg til mamma. Nei, kutt ut, da. Da skal jeg sette opp en musefelle. Men vær så snill, da. Dere kan ikke bare gi meg 5 minutter uten at dere maser på meg. Vi kan sikkert få det veldig fint på Lykkelig Bu. Ja, pass på at dere ikke sliter helt ut nå, gutter. Costa del Peng kan hitte jeg etterpå. Eller kakseheimen. Morsomt. Du kan skjønne at det er din idé, ja. Vi fant det sammen. God sommer! Ja, hei, søs! Hei, dere! Hei! Hei, Brivar! Hei. Hei, hyggelig å se deg. Ja, hyggelig å ha deg. Går det bra? Ja, da. Du, Daniel, kan ikke du ta med Elin og Rina og vise hva onkel har kjøpt for noe i gava? Nei, men onkel kjøpt gave til deg. Kom med Daniel. Koselig.
Koselig. Ja. Du, velkommen da. Eva. Slå dere ned. Ja. Nå spør Ågot om dere to er separert. Var ikke planen at ingen skulle høre om det da? Jo, det var jo det. Har noen av dere sagt noe? Nei, jeg har ikke sagt. Pappa? Nei, jeg blander meg vel ikke borti det surre der. Ja, men unnskyld da, for at jeg liksom ikke klarte å ljuge til naboen vår. Jeg visste det! Du som har klart å lyve ham tusen ganger før, når det er det viktigste i livet ditt. Nå er det viktig å ikke hisse seg opp, fordi Elinor skal jo få en fin sommerferie. Jeg hisser meg ikke opp. Jeg snakker bare direkte til deg. Elinor! Og Elinor er jo ikke her. Du trenger ikke å hente deg. Elinor! Slutt! Jeg tror jeg finner på noe annet i sommer, for dette funker ikke. Nei, nei, du kan bare bli på hytta, du. Meg og Elinor kan dra til Danmark. Vi har også tenkt på at vi kanskje skal finne på noe annet. Vi har faktisk planlagt en busstur til Tyskland. Lübeck, der er det fint der. Hold oppa! Dere skal være her! Du og Eva. Altså, hvis ikke dere to klarer å ordne opp der borte, så får du ta med Elinor og komme hit, da. Jeg skal ikke bry dem med det. Nei, men det viktigste er at vi er sammen. Det er det som er hyggelig. Alle er sammen. Altså, unntatt deg da, Per Ivar. Ja, men vi er jo bare i veien for deg. De som solgte hytta di. Takk for at du minner meg på det. Ja, jeg går inn i en dyp sorg hver gang jeg ser ei gul hytte. Nå har jeg kjøpt den her. Nei, kjøpt for at vi skal være et samlingspunkt, og vi skal være sammen. Det er viktig at vi er samlet. Altså, alle unntatt deg da, Per Ivar. Men jeg skulle gjerne hatt det her. Jeg tror rett og slett jeg mistet lyst på reker og... Not surprising. Så, men dere får kose dere. Ja, ha det. Nei, Per Ivar da! Nei da. Ja, men dette blir jo ikke noe hyggelig, Eva. Nei, det er ikke noe lett å være Per Ivar her nå. Bare... Nei, men tror du det er lett å være meg? Gå gjennom et brudd der også, faktisk. Det er ja. Ikke bare han. Det er flere som gjør, men alltid mest synd på deg, vet du. Det er det. Så dra til Danmark, Husøs. Gjør det. Og dere, dra til Tyskland, kan jeg være her alene. Jeg hadde sett frem med noe helt annet. At vi skulle være sammen, gjøre noe hyggelig for en gang skyld samlet. Men nei da, bare dra. Jeg blir her alene. God sommer. Det er topp det. Terje da, kjære gullungen min. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonner på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!